Allah ya, bir yapamazsın baba. I need help, I need help. Jeg trenger hjelp, gutta. Jeg får jo ikke gjort noe da, de sprayer meg. Jeg har med til... Åh, fy faen! Du kan vel ligge dykst i der. Jeg skal snipe de tar det taket. Nå spiller vi ikke trio, så kontrollen min er herpa! Allah, begge to har snipere! Alla, jeg kan ikke gjøre en drekk! Jeg får ikke gjøre noe! Jeg får ikke edit heller. 5 kills, ja. Wow, han suger drekk. 10 minutter av 2, han andre har 1, jeg tror jeg nok av den. Nei, han hadde nok av den andre. Jeg vet, faen. Hadde bare kontrollen min vært... Faen. Bare min også hadde vært. Den gikk til høyre 24-7. Jeg prøver den andre kontrollen min, selv om den er verre. Der fikk jeg gidder å spille arena, for kontrollen min er herpa. Jeg må ta squad fill i hvert fall. Kanskje vi kommer med gold chipper. Det er sånn det kommer til å skje, da. Hvorfor kjøpte dere Hinsler pickaxen? Ja. Hva da? Vet du hva? Rahin... Jeg sa til Rahin, bruk V-bøksene dine smart. Han kunne kjøpt et annet... Ja, akkurat. Han burde gifte meg, så giver du den. Faen, 5000 ærlig. Vet du at han har bare brukt 1000 tilsammen på spillet? Jeg vet at han ikke gjør det. Han har i hvert fall sagt til meg, jeg har ikke brukt så mye med tid. Det er sant da, jeg har bare sånn brukt 1000 eller noe med tid. Jeg har med tid selv, jeg ikke har brukt 12000. Tilsammen har jeg kanskje brukt 4000, 5000. We land there my ass. No. Vent da, hvem kommer vi på laget med? Hvor er negeren? Han bruker det... Hva heter skinnet? Du vet den svarte skinnet vi har, henne med den kniven på seg. Du vet den jenteskinnet du bruker nå? Det andre. Men det andre, bare i den sjette versjonen, den man kan kjøpe i shoppen. Ok, jeg har kjøpt et salty gutta, hva gjør dere? Så kan vi det. Prøv. Alla, den no skin der landet langt ned, ass. Uff. Nei, det er ett shot til han, det var en pickaxe, hva faen? Han er sikkert dritt, altså, ærlig, han er sikkert dritt. Han er sikkert dritt. Teammaten, eller hva? Negan hadde en pistol, og jeg pickaxe han nesten til døden.
pure la... Ah, tu l'ho detto. No, ma c'è un under team. Anche l'arco bigge. Nega anche l'arco bigge. Vem vet, kanske han tar kort, men... Se på han! Och han har skin? Nå, snygg. Han prövs inte på en vän sin brukar, jag lovar dig. Det är inte möjligt. Herman, dö Osbeck, han! Allah! Allah! Robot! Ja, du tog karta. Ja, jag markade inte. Härlig Herman. Vad är det han tänkt? Jag måste kika Herman. Herman tog med chef och till folk. Det är bra. Härlig Herman. Sån, jag klirar ut stället. Vad är det? Tror du det är folk nere här? Du ska... Nej. Det var litt... Gå i... Kanskje han har mic, jeg sjekker. Hallo? Hello? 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 Go reboot my dude. Wait, jeg skal gå og skaffe robot først. Hva er det han gjør? Han har vært her i nesten... Bra, han har vært her så lenge. Nei, jeg farer meg for å bare ta en kiste. Ei, jeg skyter på roboten. Hvem vil kjøre? Jeg. Ok. Herman, dropper du meg litt AR ammo? Jeg blir alltid rebootet først, det er sant. Herman, dropper meg litt AR ammo? Nei, fuck deg. Jeg vil ha den grønne SMG-en der. Sug meg, du tok den. Jeg tar den grå tekken. Her har man gitt meg shotgrammo. Jeg har tre. Tre for en person. Og så... Tre for en annen. Negan gir oss tre? Ja. Kom igjen, kom og kjør sånn. Ok. What the fuck? Hva faen er det? Herman, gå av! Herman, gå av! Hvorfor det? Jeg vil se, jeg vil prøve den. Gå av. Nei. Jo, jeg vil prøve den. Prøve hva da? Den laserdritten. Det er bare for å aime. Åja, hva faen. Ok, la oss gå og valgte teammateen vår. Ah, det er jo Amal Mats, glem det. Let's go! Fuck han da. Kom han og hjelp oss? Nei. Der er han, Herman, Herman! Jeg hittet han, hittet han. Hittet han her. Noe er en! Han er inne her. Noe er han også, what? Ja, du killstiller det ene da, men fuck det. Ta kortet hans, bare ta kortet hans, bare ta kortet hans. Hvorfor ikke? Ja. Og hvis du føler deg snill, så bare... Reboot. Allah, chuggy. Det er så deilig. Åh, folk. Kom igjen, gutta, jeg bare kom for chugg.
Kom igjen, kom igjen. Ikke, hvorfor hopper du sånn? Hvorfor hopper du sånn? Vent, hvorfor rebooter deres? Var det ikke salty? Ærlig. Metin, hopp. Du må holde hoppeknappen lenge hvis du skal hoppe bra. Kan du lasse av sånn, ser du? Og da før dere ødelegger den jævla der, ærlig. Sånn, kom igjen. Jeg er på vei. Knocka han. Nei. Tok han. Nei, her var det noe han tar lute hvis. Jeg bryr meg ikke om lute, helt ærlig. Vet du, jeg må bare ha shotgrammo. Bare ta det, jeg trenger det ikke. Nei, ok. Jeg er roboten. Vent. Et. Helt ærlig, det er bra å være robot. Takk, ja, men jeg trenger det, fordi sånn, du har sett statsa mine. Ja, det er sant. Jeg vet. Jeg føler at vi burde reboot da. Mer mats. Bare i hvert fall mer av det. Ah ja, stemmer det splitter. Siden vi er to stykker. Åh, ny robot, ny robot, ny robot. Vi ødelegger den, vi ødelegger den. Nei, vi går og tar den. Vi ødelegger den og går og tar den. Ok, da kjører jeg den andre, siden den har mer liv, ok? Er det greit? Ja, jeg tar den her, jeg tar den nye roboten, siden... Ok, jeg kjører, den jeg kjører. Sånn. Ødelegg den der, ødelegg den. Kjør, kjør, du kjører, kom igjen. Gunner, let's go. Nei, la han kjøre den andre. Ja, la om du reboot den andre, så kan han skyte eller noe. Ja. Nei, men ta den og gå til... Fordi da er det to stykker, la han kjøre, og så kan du aime. Ja, du kjører, han kjører, fordi jeg lover deg teamet kommer til å gjøre det. Ja, men da kjører han kjører. Han vet ikke hvordan han kjører engang. Nei, han er der fortsatt. Han støkker meg. Alla, negre, hvor? Hvor er du? Der, bak deg. Han padda. Han rakk å padde. Kom. Metin, vent på meg. Jeg sitter på. Metin, jeg sitter på. Alla. Kom igjen, skyt. Kjør til han. Jeg gjør det. Jeg hittet han 50. Kom igjen, kjør til han. Men han padda nettopp eller noe. Neger, gutta, vær salty. Salty. Metin, jeg er tre liv. Alla, jeg dinka han. Metin, gå inn i sikkert. Jeg dinka han. Gutta, jeg går på han her, jeg dinka han. Dinka han. Jeg tok han her. Alla, gimme that, gimme. Alla, gutta, jeg er deilig, gutt. Dropp meg, Metin, dropp meg. Åh, gutta, jeg sitter i kirken. Metin, revive. Sasan, hvor er du? Jeg pushet en fyr, jeg tok han, og så måtte jeg stikke inn i cirkelen. Ok,
Okay, come on, revive, revive. Oh, FIFA, du är gud, du är gud, du är gud. Jag bryr mig inte, du är gud. Okej. Låt mig ta truckjuggen och vi sätter ner campfire, okej? Okay? Sätt... Okej, okay, okej, okay, jag droppar bandager. Bara sätt ner campfire, sätt ner campfire. Det är bandager där. Jag tar halvparten, du tar halvparten. Hoppas jag också. Har du launchpad eller något sånt? Okej, kom igen, sätt ner, sätt ner, sätt ner. Nej, det är en pad där, gutta, det är en pad där. Ge mig bandages, ge mig bandages. Gutta, det är en pad här, det är en pad här. Var? Okej. Kom igen, dropp mig bandages, Mattin. Alla gutta, fuck mig, fuck mig, fuck mig. Du kan gå imens du gör det. Kom igen, gå. Åh, herregud. Ja, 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 bara gör det, bara gör det. Kom igen. Gutta, fortare. Negarna där är sweats, ass. Hitta han. No chilla, no chilla, no chilla, locka han. Jag tar han, jag tar dig. Negar, jag tar dig. Jag har dåliga bische. Hitta han där då. Bra! Ah, nonchalant, non, nonchalant, nonchalant, nonchalant. Ed. Hey, vi går till roboten, vem blir med? Dräpte han. Alla, jag flickade han! Alla, jag flickade han! Nej, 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 vi går till roboten. Ja, jag har, jag har, jag har, jag har, jag har. Okej, okay, kom igen, vi går. Jag kör roboten, okej? Okay? Vi går till robot, vi går till robot. Sazvan, du körer, du är proff på att köra. Ja, okej. Alla, vad vet du om place a pad där? Fuck. Okej, kom igen. Jag har bara reload. Jag har reload. Ja, ja, jag reloader den här. Och så tar jag bandages. Jag tar bandages. Ja. En till, en till, en till. Kyn där, kyn där, van. Stormen kommer. Kom igen. En där robot där uppe. Kom igen. Kom igen, en till, en till, en till, kom igen. Locka en. Den är ödelagd, den blir ödelagd, den blir ödelagd. Jag låg ut där. Ja, ja, vänta, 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 jag bara healar, healar. Okej, okej, heavy sniper är min. Nickels, nickels. Heavy sniper, kan jag ta den? Och jag tränger, jag har max mats. Jag har bandages, ja, jag har och fyra campers. Har du fyra campers? Okej, okay, okej, okay, det kommer att flåna komma. Ja, utan mig, okej. Okay. Okay, nej, det går okay. Fint, det går fint. Jag bara kommer upp. Har du någon minis till mig? Jag tränger minis. Ta... Kom igen, två stycken, ja, okay. Två stycken. Jag tränger minis, jag tränger minis. Har någon minis, please? Mm. Ja, yes. Mer bygges. Okej, okay, gutta. Kom igen. Ska vi launchpadda bort? Ska vi launchpadda? Ah, okej. Okay. Där ser du när jag sticker ner hela tiden. Jag tror folk rebooter.
Ja, de får bare droppe. Bli med inn i huset. Alle, jeg blir skyttet på, jeg blir skyttet på. Fra skiftet, fra skiftet, fra skiftet. Du kommer ikke til at de siste folka er det. Jeg ser de, jeg ser de, jeg ser de. Ok, gutta, vær forsiktig. Jeg setter traps i husene her. Ja, vi har ikke shields, gutta, vi har ikke shields. Det er traps i dette huset, jeg bare sier det. Stikk ned, kom ned til meg, kom ned til meg. Jeg holder meg i huset, helt ærlig. Allah! Sassan, kom til meg! Sassan, kom til meg! Stort meg! Lukk døra, lukk døra. Ja, buggis. Ok, jeg trenger en, jeg trenger en. Nei, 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 ikke buggis, jeg trodde du sa biggis, men ok. Åja. Jeg har ikke traps, da. Vi vet vi kan. De er jo faen meg tre stykker nå, i hvert fall. Er ikke de et helt skår? Hvem faen er det de skjuter på? Hvor mange traps har de? Herlig. Let's go! 11 kills! 11 kills! 11 kills! Nice! Jeg klipper det.